Hele Fiori-huset det er jo vakkert. Man blir nysgjerrig på det, man får lyst til å gå inn her. Moss er jo en liten by ved Oslofjorden. Er vel 300 år gammel, men mange av de gamle finhusene som har vært her, har blitt revet opp gjennom årene. Så da jeg hørte at Fiori ønsket å flytte inn i et av de fine byggene som er igjen, med en gårdeier med et langsiktig perspektiv, så tenkte jeg at det var en helt gyllen mulighet for å gjøre mye både med interiør og eksteriør. Og i og med at det var litt dårlig tid til åpning, så tenkte jeg at det var en god idé å pitche det inn for Trygve i Press og Anton Cannon, som vi har arbeidet veldig bra med tidligere. Det første jeg tenkte da jeg fikk presentert Fiori-prosjektet, det er at her er det mye jeg ikke har gjort før. Dette har jeg lyst til, og jeg har lyst til å gjøre det med den nye Cannon Coloradoen vi har. Fiori er en butikk som inspireres mye av tiden rundt Art Nouveau og Art Deco. Og mye av referansene deres er fra byer som København og Paris og London. Så både for Fioris del og for husets del, som er fra 1918, så falt det meg ganske fort inn at det vil være veldig fint med et glasstak. Nå er det sånn at veldig mange av glasstakene som har eksistert, de har jo knust eller blitt revet. Så her måtte vi tenke litt annerledes, egentlig. Og helst ha materialer som tålte en og annen champagnekork. Et glasstak har jeg aldri lagd før, men vi skjønte jo fort hvordan vi kunne gjøre det. Og det var gode tegninger, gode ideer, helt ned på nesten et tullete, detaljert nivå, som gjorde at det ble veldig gøy, hele den prosessen også. Siden glasstak ikke er så mye i bruk per i dag, så er det heller ikke noe ferdige løsninger på innfesting. Så etter litt research så fant vi fine skruer og messingkuler i henholdsvis München og London, tror jeg. Og heldigvis hadde vi også en veldig dyktig snekker fra gårdeier som med hansker monterte opp taket. Altså det er så utsatt for avtrykk og riper og alt mulig rart, så det er jo tykke leksanplater som vi fikk anbefalt av Anton og Henning i Cannon. Det ble veldig, veldig pent satt på plass av denne snekkeren med fine hansker. Det å kunne lage noe som blir så fint, og med den muligheten som en flatbed-printer gir, fremfor malt, som det tidligere var, det gir jo helt sinnssyke muligheter. Den nye Coloradoen, den viser jo at vi kan jobbe kreativt på en helt annen måte enn det vi har gjort med andre printere. Og samtidig så er den jo et råskinn på å levere, altså i omfang. Det å ha eierskap til sitt eget brand er en superviktig suksessfaktor for hvert konsept. Og i dette tilfellet var det 2 eiere med skarp sans for estetikk. I tillegg Ida Svenungssons bakgrunn som tekstildesigner og illustratør. Så det ga jo en super mulighet for at hun illustrerte de elementene som skulle illustreres. Kunne bare bestille, og hun leverte der hvor det var nødvendig. Og det blir en ganske avgjørende faktor for dem i ettertid, at de bærer det med seg i det daglige på en fin måte. Jeg har aldri sett noen som har tenkt å bygge opp noe vi printer og lager hos oss på en sånn måte noen gang. Man har akustikkflater i bånn, og så har man speil, og så har man selve bildet med svanen. Lag på lag. Det er et utrolig gøyalt prosjekt i seg selv. Jeg blir jo personlig veldig stolt å ha vært med på å bidra så sterkt til noe som er så spesielt, som vil gjøre Moss som by mer interessant å besøke, tenker jeg. Jeg tror vi kan kalle det en suksess.